Nikki, første trening på flett nye grassmatte her på stadion. Hvordan var det? Det var veldig deilig. Hvis du filmer ut av her, så ser du at banen er helt strøken, helt fantastisk. Så vi gleder oss til å bruke den i morgen. Litt kontrast fra tidligere, for du ser jo knapt at dere har vært oppe. Ja, det er noe helt annet. Det er det. Og, ja, så det er veldig deilig, og det skal vi nyte. Skal gå an å spille god fotball her? Ja, virkelig. Snakk om god fotball. Det var en veldig god kamp av deg og resten av laget oppe i Tromsø. Hvordan oppsummerer du den seriestarten? Det var en veldig fin seriestart. Vi startet veldig bra og hadde veldig mange gode perioder. Men så har vi også noen perioder der vi har mye å gå på og mye å forbedre. Så vi tar med oss det positive inn samtidig som vi skal jobbe med det som kan bli bedre. Snitt for et mål? Ja, det var kjipt, men tydeligvis riktig avgjørelse. Så satser på å få inn kanskje en i morgen. Var det en av dine bedre brandkamper? Ja, det vil jeg si. Så satser jeg på at det bare er begynnelsen, og jeg skal bare bygge videre på det jeg gjorde der, og ja, spille bedre og bedre. For du har hatt et par år nå med litt sånn av og på grunn av skade. Hvordan har preseason vært for deg nå? Preseason har egentlig vært fint. Jeg har så å si vært helt skadefri, og kunne trene kort, så det har vært veldig bra for meg. Og jeg kjenner på det nå også, at det går oppover, så satser jeg på å holde det sånn. Fredrikstad i morgen, ut på her. Fullsatt. Hvordan blir det? Det blir helt fantastisk. Det er noe vi alle har gledet oss til. Så vi gleder oss til å møte fansen igjen. Og, jeg får litt frysninger når jeg, kanskje hvis vi skal gå ut på en måte. Så det blir gøy. Lykke til. Takk for det.